Mari Maurstad gikk nylig ut og sa at hun ikke respekterer folk som, som blir kjendiser og ikke har prestert noe. Hva bør være minstekravet for å bli kjendis, Bård? Jeg vet ikke, altså det er jo... Altså de som er med på sånn, du tenker på reality-kjendisene, de er jo ikke med for å bli kjendiser, de er med for å lære av det og vokse på det som mennesker, det er det de sier, og det, da stoler jeg på det. Vi må dessverre avslutte diskusjonen der, vi begynner å nærme oss slutten, men også denne gangen har du bedt om å få si noen ord til slutt? Ja, jeg ble jo... Jeg ble jo bedt om å skrive åpningstalen til Paralympics. Og det har jeg gjort. Men dessverre så reagerte ledelsen litt negativt på talen, så jeg fikk ikke lov å fremføre den allikevel. Så jeg tenkte jeg skulle ta den her i stedet, hvis det er greit for dere. Ja. Ok. Ærede paralympikere. Ærede krøplinger fra alle verdens hjørner. Endelig lyser en paralympiske ild over Salt Lake City. Nok en gang skal vi være vitne til at heltemodige paralympere sleper de lemlestede kroppene sine fram til startområdet for å kjempe om edle metaller. Vi vet alle at vinterolympiaden ble trukket ned i søla av myrlegg og andre såkalt friske mennesker. Dere skal vite at jeg vil alltid føle 10 ganger mer forakt for myrlegg enn for selv den mest usympatiske rullestolbruker. Jeg setter min lit til dere, kjære paralympere. Gjenopprett Salt Lake Citys ære, kast proteser, smertestillende tabletter og andre jukseeffekter, og vis at dere kan gjennomføre et medikamentfritt Paralympics. Her står jeg med hele kroppen intakt, to armer, to bein, og jeg vet at jeg aldri vil kunne delta i kameratslig kappestrid med dere. Men i en gledens stund som dette, så må vi også tenke framover. Hva med rekrutteringen til Paralympics i fremtiden? Her forsøker noen å stikke kjepper i hjulene for dere, dessverre. Jeg tenker selvfølgelig på den verdensomspennende bevegelsen mot bruk av landminer. Et totalforbud. Et totalforbud mot landminer vil være katastrofalt for å sikre bredden i handicapidretten i årene som kommer. Og vi kan ikke basere rekrutteringen utelukkende på trafikkulykker og folk som klatrer opp i høyspentmasser. Dessverre, såpass god har skiltingen nå blitt. Slaget står ikke bare i Salt Lake City, men også om fjernkontrollen i de tusen hjem. Skal Paralympics kunne bestå, så hviler det også et ansvar på dere seere der hjemme. Det koster så lite å zappe innom et minutt eller to, og i hvert fall få med seg de største høydepunktene innen kjelkehockey og Super-G for enbente. Tåler vi kvinnekurling, så tåler vi også dette. Den paralympiske ånden hviler over oss i kveld, og jeg tør spå at dette vil bli det flotteste paralympiske lekene noensinne. For å sitere veteranen Cato Zahl Pedersen etter at han klatret opp i høyspentmasten. De sa jeg ikke kunne gjøre det, men jeg gjorde det likevel. Her erklærer jeg de paralympiske leker 2002 for å åpne ut, og måtte den beste vinne. Tusen takk.